Hej tid. Velkommen. Kom bare inn og tid ut gångsene. Vi får börja helt kjøtt. Vi får börja med att synja samman, synja en sang. Så kommer bare ned. God kvöld, og hjertelig velkommen til Ungdómsmøti i kvöld. Da det så ikke snakk, og nære gansene som stender ute, så nekkplass her i og framme, annars. Hjertelig velkommen. Møte kvöld til tverrløter, og til fyrløtene så kommer vi til at høre vitsbord fra Helge Østre. Så skal det også at så gjør et video om parola. Så kommer Jógvan Júst at tala, og annars så vil det fellagssang. Og Arne Olkar kommer på bøn, så skal ha nærkere løsninger. Bønner om her vidt oppi her, til i badnansynsene.
Og det tar det gonger ned som trappnar, så det første ordet venstre. Så hvis det her i her tørva tøy, så endelig bruker ta møllagan. Og så det også mulighet at få tolking. So if it's anyone here in need of translation, you can get hearing devices with where you can get translations through. It's out on the desk in the hallway. It says translation on desk, so yes. Og annars så kanskje de som ikke var i jar, så det her var noen baser ut i gongene, og til innskjør fellesskaper, som bare imsa missions endamal, og endelig for å vite at hei, det tar basene. Det nekk måløkker her, man kan bære stola og annars høysene færre ut av marsjene. Så ja, jeg halte til, så kommer vi olker at vi er bønn. Ja, som bare sier døylig, så ikke så nei, hvor jeg skal bare bli så løten av i bønn. Gå feir. Vil takke deg for enda kvöld, der vi kan samles om til her. Lytte til opp i sanje her, lovprisa til her, og komme kjenne til bedre, og få et personligt forhold til her. Og komme kjenne til som pappa her. Og at ikke være benjen for å komme til tog inn i akkurat troblagen her, til to vil alltid lurt etter okken, og to elskar okken, lukka mykje kvæt her. Gå feir, jeg vil takke deg for at det er så nek som tog man settes tog av at gjøre et her møvligt herre og bruka sånne tog for togene i herre. Takk deg for jeg kan just det komme alle min uttalige at lære okken hva det som stender i skriften i herre og du måste tale jøkken han herre og du måste hjelpe okken at skilja hva det som stender her og i Bibelen i tøyne år i herre til jeg vil ha så fantastisk samfunnet til herre som vi kunne vende okken til tøyne bøn herre og komme kjenne til bedre jøkken år i herre og vite suttja hva det to vilt herre og hva det to vilt i okra liv i herre. Gå feir vil be at om at du skal hjelpe okken at suttja at du er gå i okken at du elskar okken herre at det ikke som til dømes vi gjør her til Black Friday var at det nekra vörd som var nyersetter her og folk får etter om tog jeg der nyersetter. Du vil alltid ha okken her, lukka mykje kvæt. Vi må sutja til at du elskar okken her og om det onker som er kommet inn her i kvöld her som ikke kjenner til så vil takka deg for at du først inn her og i vevnja han teker til mest område avgjørende nærgrannene som for å teke og til å fylse til her. Jeg trykker på at Jesus la i krosstegjen for å se her og så at man kan få evigt liv til her. Gå for jeg vil takke deg for alt det som var her i dag og alle andre som i ferden ute i misjon her og bruke sånne evner her å vinne folk i for til her. Og jeg hjelper åkne sånn som etter her at jeg tror det er godt at for ut i heimen her, men jeg tror også en større tørre at det her i følgen her. At vi må tåre å fortelle og bo evangeliet her for vi noen tjokken. Gå ferie bare. Vi til å løye møte. Vi ikke alle som skulle opp på paddelen her, og ta noen som fra Sinja, og ja, til noen solsanns, noen vittnesbord, noen jeg kan just her. Gå, ja. Takk deg for at du lät Jesus løye krosstegn her, så vi kunne ha vært liv til det. Amen. Ja, vi får at synge noen låsanger sammen. Vi får begynne vi god gårder. Ja. Og at det, ja, lad jo gå tilbe god sammen og også om hva det for år vi synge. Og jeg snir sangren, han jo ganske surreal en nikk år. Og så helt man, hvor skal vi endretake god gårder, han snarere very ever. Men det sånn var bøypene som gjør det av Østene. Og jeg har alltid det godt, også når vi så noen sangen, tror jeg at jeg ofte nok så sløv til at virkelig at
att livet just när god gåor och hans ranai var över. Och öllon tjevon och 18 år hör sånger. Och till oss nog snäck vi tror vi till vi mission att vi vilja boa evangeliet till alla tjevor. Ja, hoppas han. Synja til tøy og letan bøynar rød du hefur hørt møy rød Jeg vil synja til tøy
tykkum, så kommer Helga. Ja, hei tid. Jeg heter Helga Østerø, og jeg vil gjerne vite for dere at det frelst. Ja, det ser ordentlig seriøst ut. Jeg har latt ikke notespøk vi, men hvis jeg ser at det som står i så er det kanskje ikke vel lukket seriøst. Jeg vet ikke, det er ikke vel fyrre ganger så vel er den, men vi får så tjaks ganger. Ja, jeg er oppvaksen, jeg er en tryggvandig hjemme, og jeg har alltid gynnt i Betesda fra sundagsskola og alt opp til mitt liv. Og til å si at jeg tog mot Jesus som en smadjenta. Jeg minnes ikke når jeg har bare alltid haft god i min liv. Men det vil ikke si at mitt forhold til god til å være sammen til alt mitt liv. Det är lugga som efterkurs förhåll att det är upp och ner till där man har näck samband och så man inte samband och det är så svingande men jag kan se att jag har leva ett liv här som jag lever näck samma med goda jag ösprar leva och står ska jag här som god inte haft några roll i min liv och det kan ärligt vittna för tyckon att tejpa i livet kan man släcka man bara alltså så man kan ha ett gott liv, man hever allt och allt virkar så gott. Men alltså det är bara inte liv utan god. Det är alltså god har skapat oss till att leva ett liv för han, så utan han alltså det är bara småning. Ja, jag har en vinkon i norra från som jag känner från budskapen. Hon ringde till mig den dagen så är mega knappliga. Så ringde jag precis okej. Så spurgade hon bara, sneddigt så om jag som är jolaga, jag också mega sneddigt. Så okej. Så säger hon så när hon spurgade mig faktiskt bara till att hon inte så bestämt från mig. Och så säger jag så okej. Och så säger jag knappt vem med mig så men alltså jag har alltid att jag nästan börjar missa trunna. Eller det är feit, jag var inte akkurat så jag förskon. Men blev så mega paff. Alltså alltså hur ska ända vid här? Alltså hon bara så ja, hon inte ser en bunten av trötje från mig och så bara ja, hon helt med strunna alltså. Och så börjar hon förklara sin för mig att hon har levat gott liv. Alltså hon vill jag knäcka sorg på henne och allt det där och det mesta av det är till att hon har en pappa som är allt annat för myndarliga. Och hon förklarar så mega längt allt det där att alltså hon skilt inte till att hon är bia allt sitt liv för pappa så hon är väl gjort allt som hon kan för att ha ett förhåll till pappan så han kan bli över han åter och inte rickar hon ber från hon kvänta och hon förbätt först hon säger bara alltså god är inte han lustar inte alltså han lägger inte oj med och så hon har bara kommit till ett punkt där som hon gav upp alltså det gav inte mening men det god lustar inte efter än allt det där och till tyckon så känner mig så vet det att jag kan bli väldigt små awkward vid först i sån här situation eller flöjde situation men det kan vi inte det blev väldigt awkward att jag lever mina bubblar allt mitt liv alltså jag har haft gått samkomma gå familj och vänner alltså jag vill ha sikna jag mitt liv och så det ankvart hela sort störst med det jag blir stressad du ska svära det här alltså man nästan hoppas sig så sent spett alltså man hever inte men hon känner mig som vatten är stora så alltså jag säger bara igen alltså du ska svära där helt ärligt men alltså det ena som vi huxar om tror som man hade ligg alltså vi vet att det är ligg att alltså är kristendomar sort efstöje att alltså god älskar och god är alltid god lustar och allt det där men
jag vet inte kvui, men vi tar allt i okkurs som gör att vi blir iva så ju som. Så han lägger ju ett lån upp med och allt det där. Och vi tar så bara sin drast och fram om efter att alltså att liknar alltså vi vet som fakta att Gud allt det här. Alltså tar man inte följer han på torsdag han inte där. Alltså han där. Och ja, så börjar vi bara ta oss med det att är helt så snädigt att liksom vi människor vi har tendens till att vi gör allt som vi kunde för att behålla folk i våra liv. Alltså de hon allt liv hon är för pappa någon färdna affär och alltså spyr för någon då hon kan behålla i sin liv. Och vi gör alltså redan nekva oss ner att alltså hvis vi missar en person alltså vi gör allt för att det inte ska hända. Men allikevel god alltid den första vi väljer hva vi gjør akkurat livet. Altså, god den øynaste nekran som kan fyrtjøve okken, ferratna fer, som kan, altså han elsker okken mer enn nekran, du kan elsker okken. Han den øynaste som alltid lustar, altså han alltid her. Og så har vi alltid tendens til at hva han gjør akkurat livet som den første, tog at vi føler han ikke, eller han ikke eller också där och alltså jag vet inte helt att det slängt ut jag vet alltså lova djävulen kom in och lösa sig ja nu är inte mycket det jag ska förklara det så men ändå ungefär blev jag så just så serien på Netflix med Lucifer jag har så torture trusta jag var så jävla brutalt och föll sen så torture men så kväll det chatt med bara harst. Så okej, vad ska det tänka då bara? Jag vill veta vad det är. Och då spånar vi från första natt och var det så. Det är inte akkurat det. Men jag hukte så ett par och lite någon. Och alltså jag fick bara så vem det föls i mig att alltså mer än alltså Satan han är så manipulerande. Alltså i filmen så visste man han för en människa det är så inne lockshort men akkurat. Och han manipulerar bara öll och han fick öll att trycka på sina likner. Han gör akkurat som han vill vi och vi lov och kommer på den vägen. Och också bara som hur kunde vi lova sin mannen att ha näka grejer och lov alltså överhuvud. Vi ger honom ofta så näka grejer och god är bara god ger inte för mig så kan ju han väck. Och alltså men alltså i ända är högt i slå mer det säger ni torch. Men det här så det spyr mig själv alltid hvis jag har såna seriös med sin så akkurat så spyr jag allt mig själv om jag tar hukte det serien och så pappa är sitt syna och det är inte så slakta borde ganska sport hvis god är sitt syna men jag spyr pappa ja men så random jag kan ta hem kväll från också mega sant och jag kan ensam allt var så hemma det man sinkebröst tralala så sank den där chanchen till Lauren Daigle you say jag tyckte det var att vikskiftet att för nu jag har hört någon alla tuna och så sank den där chanchen och så knappt så tändes radio bara mitt i öllon och det kom så mega sort sjukliga sned i sank och tux eller också där och så mega ekvistigt det så paff out då och så visste jag bara mun sank väck alltså masters. Jag släckte radio men alltså det känns som min liv. Men jag helt vet en gång inte på det alltså ta just alltså då vi människor vi kunde inte ha lustigt för en ting hos henne eller så vi kunde inte ha två harrar i vårt liv. Alltså hvis man hävde det man fokuserar nek på god och man lovar ge någon in alltså man kan inte ha bäge. Det är motsäger för någon så rävla på en så stora mata att alltså man häver såna turen så då vet man fäller nek vid synd och man lovar ge någon fram ät något snäck. Man föder väl själva man hävdar rävla ringt vi att komma att god och ha ett aktivt förhåll med god till alltså god håller synd och tar bara arbete mot kvarnen alla tujorna. Ja, så jag det är viktigt att sprida sig sån alltså kvar ska vara herren i min liv. Så mamma välja så man kan inte ha boar och alltså jag håller att det är bara en så rävla bortespårningarna så att hur ska man välja den där manipulerande mannen eller kan man kalla det. Sen för att man kan ha den där här var en god som liv som är tredje läsa kärlek till sin som alltid är där alltså ja, jag
på det är fantastiskt liv som är gode. Och ja, så att bara lycka ända vi en vers från Salmen 33 kvart. Jag ruslar också, jag ska det skriva. Ja, jag hade var 33 Här det sender Jev Herran om vetun i hånd, lyda han skal gjøre det, og øyne etter vers 4. Herren hjelper tøymon og fruja teg. Han fruja teg fra henne godlese og frelse teg. Du teg har søkt seg selv til honom. Ja, det er viktig at man, altså, tar man vel lyda god, at man gjør det 100%. Ja, han vil hava altså ditt liv. Og hvis vi lover honom fra med til okra livet, så skal han gjøre oss de tingene som vi tror etter. Ja, takk for det. Takk for Helga. Ja, veldig viktig at vi det har størst en grunnvød. Og så lykke at nevne til at møter vi strøm kveld, Evangeliska Røddin strømmer, så hvis det vid många som sitter hemma som gärna vill vara här så bara äntligen säga fra att man kan strömma mot vi på Neffo. Men ja, så nu för jag syns jag där och så att när det kommer Jógvan Júst. Yes. Synja. Jesus Krist. Välkommen att rösa dig. Gjordes till skam, men gaffer du gava hevor gripen med, och en så hon grupor med nu, och en så hon grupor med nu. After nu
synger en sang av træt som handlar om det som Jesus gjør det for jokken. Og en tilbjørn til han. Jesus er der takk. Lampeverdet er. Ja. Og så godt som Helga sier, så heter vi hver en sang til lusta vi dette. Hva fytler vi dere? Takkar vi. Ja, så lad jeg kom også om årene og takka Jesus. Jesus etter takk du krossens bøyno bær atla muina synd og skam og i kærleika og i næje døyra bær kærleiken Allt du gavst av
alltid Jógvan Júst kommer upp att ett video blir värst. Och så kommer Jógvan Júst. Just keep moving on, just keep pushing ahead. Yeah, the new has come, all the old is dead. Just keep moving on, keep your eyes on the prize and that word in your heart. Yeah, alright. We got the power, that power. We got that, oh, oh, oh. All right. Hvordan er det kan være på rolla? Veldt. Wow. Jeg føler kvart som Paulus, han var ved til Damaskus inne, det var ikke ljus. Hvor dempet og lydt det bare. Og kvalt inn i stammene. Først skulle jeg, nu tratt jeg her da. Er du vel trakka til? Og kvalt inn i stammene, så tar man analyse, fullt man analyse, og lommanlegging kommer så rævøyg, det er ruiner så vøyg. Så man tar det hjalt bare, så bare lukka gøtene, bare fattler også gøtene, ja. Så du kom til husen her, skulle jeg bo opp til man sier med her, så mestre ut av gøtene i kveld. Høtte ikke bjersteren lykten. Fullt noe stendt ord her i kveld. Men, ja, jeg at jeg viser lyk og et lyte brått. Arbeidskjammer, ok? Det som jeg gjør nå, jeg gjør ikke nekva to i arbeidskjammer. Altså, jeg har jo så det nok som man sier nørdast litt arbeid, hver jeg arbeid vi omsetteren, og hjelper tøymon vi at rattlese og få inn på omsetningsene, så hun sitter sånn ikke. Så hentet mynd, dette video, bare så stått 1 minutt, fra arbeidskjammer, det er ikke noe 4 år, eller 4 hest, eller det er ikke. Av Philipsøkene, så vi lykke hitje at du, og så kunne vi så forfære vi det gang da. Har det stått da? Okay. Hvis ikke rykker, så det er jo ikke at jeg rykker, ja. Eller ikke. Ordentlig suspens, altså. Nå, hva skvatt? Det rykker ikke? Jeg vet ikke hva det er, jeg tvattelig. Bilers. Okay, så færdig. Hvis det leker på dempet og lydsende bare, så man lukker som, jeg vet ikke, den brillen her kommer eller det. Det här man uppvaksen klaxhus, man är inte vänner snägga sol, ja. Hade skulle jag sagt det. No. Men vi tar tåsa trykvalt nu, och evne tjoken i Matteus 28, från 16 till ändan av bøkene, vers 20, og hvordan det er at jeg minnes skal vi ta oss om høstkvalitet. Først og slett, evnetjokken er ferdig, ja. Til Jesus er ferdig, at han har en prædik i evangelisk, ødenskapen er ferdig. Så hva tar oss om høstkvalitet? Ferdig ned av fjallet. Og til er ferdig her, han har sett noen stevne møte i hånden. Gjørskvalitet tar oss vi om ferdig ned av knøyene, ja. Og til er om tilbeden.
Og så I kvöld får vi ta oss om færre ut i heimen. Og I andre kvöld, det øyla stortlig hvis det kommer etter I andre kvöld, får vi ta oss færre ut vi honom. Ok? Hvis du først ut I heimen og I egnar styrke, så vil det fiasko. Hvis du først ut og du ikke bensin her I bilen, så fløyter han løg det flotte bilen der. For ikke bensin, så går det ikke. Altså, hvis Herren må vi og akkurat egne styrke klarer vi akkurat ikke. Chesterton, som jeg tenker hans horstemann, han sier enskon, jeg kan bare sitere et enskon, at without God we fail miserably or we succeed even more miserably. Hva der? Utan god, gonger det rævlet. Nå, hva skal vi si nå? Utan god, fattla vi det, sa han ikke, dumkjømsøttet, det for langt nå. Without God, we fail miserably, or we succeed even more miserably. Så vi får ut vi honom. Det får vi ta oss om I andre kvöld. Men I kvöld det så færre ut, sier han. Færre ut, ha? Og jeg kan hva skvett. Jeg har akkurat her pyjamer her som jeg har et ångsten her. Jeg kan hva skvett tasken her. Jeg har meg å ta jeg vil gammel med over. Så jeg har meg skrive en bok som øyder, jeg får kalle henne tidsen vi led netter til alt det som jeg har glemt etter, eller tidsen vimmer som andre folk øya. Hikka, her da. Hvis jeg ikke husker om det nå, så er jeg for til hus, vet du. Så leis. Ok, det var for kjøtt. Ferdig ut I allan heimen. Ja, så leis. Så let menn hint 11 lærs fra en forhold til Galilea til fjallet her Jesus har sett om stevne. Da det så han tilbøter han, men summer ivaust. Ta stå Jesus fram, tala til torre og sier, mer giv I alt vald I himmelig og gjør, færre tog ut, og gjør I alt folkeslød lærersvønner, døybetor til navn færsens, sonarens og høyla andans, og lærer til å halda alt og jeg har bøy tikkun, og jeg vittikun, atlar det lykka til enda tøyarenner. Det som vi får hefta om I kvöld, hans versen I 18 til byrjan av 20. Ta stå Jesus fram, tala til torre og sier, mer giv I alt vald I himmelig og gjør, fær tog ut og gjør I alt folkeslød lærersvønner, døybetor til navn færsens, sonarens og høyla andans, og lærer til å halda alt og jeg har bøy tikkun. Det stender at byrja vi, ta stå Jesus fram. Og det også hver kan man etter ta vi. Hvis ikke at Marskos, jeg skrev det her, Marskos 14, 15, ta ombereis han for en 11 sjølvån, med han tar stå til bors, og han hei tøymon for vantryk torra, og herra hjärsta, og tar ikke høyde tro tøymon som høyde se ham. Og han sier, vettor, fær ut I allan heimen, og prædis evangeliet for øtlenskapning. Boint, ta der iva, så det slett jo hører ikke verdig til å være ut. Ta, står Jesus fram og sier, færre og gjøre øtlærsvønner. Til akkurat ofta ta og vidt, halde vask at nu klarer jeg det iverhøvers, nu jeg iverhøvers I verdig, at ta det Jesus stod fram og sier færs. Og verløst ofta at det ofta ta og vidt ringas fire, jeg vet best fire. Så ofta tar jeg vidt halda vaskvæt, nu, nei, jeg er ferdig. Jeg sier, nei, herre, var ikke slett ferdig, akkurat blir jeg brukat. Du vet at det vet at det Herren innskjer å bruke en person størlige. Så teker han først og knuser han. Han teker, og han bryter oss. Det er så vel at døme om det hikker, først at det Mosebok, da Herren skulle få vatten og møte klettene, hva gjør det igjen? Han slår klett. Gideon, hei krukker, og hei ljøse krukken, og ljøs skulle skoine ut av krukken, og hva gjør det Herren? Hva må man tårt gjøre først? Du måtte bråda krukken her. Jesus hei brei, og han metta 5000 vitter. Hva gjør det han brei? Han metta I deg? Han breita.
Minns da Maria kom og salva i fødde Jesus, hon hei disse oljen eller til salvene og under krukke, og hva gjør de med krukkene først? Hon breit henne. Og det er det som Herren gjør vi okkur. Det som Herren ofte innskjer, hvis vi skulle komme lydjast honom, så må vi først komme til hervek, og vi så ikke rævlet ut. Han forskyldler vi okkur. Og grunnen for hva han forskyldler vi okkur, er han innskjer å brøyte okkur inn i minnsøyna. Og han knuser okkur. Og han knuser okkur, hvis jeg nå er ferdig, han sier, nei, vi er akkurat byrja inn nå. Og det tar stuger Jesus fram. Og det er ikke avhåverst at Lukas 16, ta grøyer Jesus tudje spedalskar. Hva er det som Herren, han sier, vi tar færre nå og søgne ting med presten. Og Tonge Sander sier, jeg bor igjen, du er ikke kjøkken friskere enn, han sier færre, tar færre, og det stender at medan tar nå vørja ved, hvor det rønner seg. Så han sier at trakka til, og gjør det som Herren sier, og så sier han, det tar det så gongt at jeg rønner seg det. Det tar jeg kan styre av livet til henne. Jeg kan ikke gjøre det så langt som du bare sitter og bojar og ikke vil gjøre. Og hvis du tar bojar her på en, her stender det, ta støy Jesus fram. Vi gjør noen at tar møte Jesus her på en, tar fattla ned i fyrjen og sommer i vast, og så trakker Jesus til. Og han blir her. Og det er det som er så fantastisk i oss, er at Herren er han som trakker til. Han står fram, han blir her. Og i hesen er karløgjen, ikke jeg vet å elske han, men at han elsker oss. For hesen er karløgjen, at han står fram. Ser jeg dit? Han står fram. Og til han, og vi døm ofte god til ljøsene, hvordan vi er, ja. Og som folk, altså, ble latt for nær meg, som en ikke får bort for nær meg, men vi er mest sint, ja. Og så halter vi at god er akkurat sammen vidt. Vi halter til at god, han bor bare til vidt, onkers vegna kommer grulvan til han sier, nei, han stod fram. Han stod fram og kommer til av jokken. Og det er det som Herren ikke gjør vi til. Det er kanskje du når du stod på en nuker og sier, hva skal jeg har alle møvlige våner om hette og hatta, og jeg skulle være, og hva skal jeg er brukelig. Og Herren sier, amen. Du er ubrukelig totalt. Men Herren sier, jeg er ikke ubrukelig. Og jeg er ikke at arbeid gjøkken til, ja. Så onker har sagt, det er råkne negativt til å hørste til at hvis onker kommer og sier til at nu skal du for male en målning akkurat så som Rembrandt maler det, ok? Skal male den akkurat så som han. Så er det sagt, nei, det klarer ikke. Eller onker har sagt, nu skal du gjøre et musikk eller tonlag akkurat så som som Mozart gjør det. Moses. Altså, så du har sagt, nei, det klarer ikke. Ok? Men også der, hvis i Rembrandt tog byggvøy her, ok? Og Rembrandt begynte å bruke hendene sitt her til å male. Så er du knapt, nå er du kunne male som Rembrandt. Hvor? Til Rembrandt bor ut her, og han brukte bare til å male. Etter hvis Mozart kom, og han tog byggvøy her, og han brukte likam sitt her til å skape tonlag. Så er det knappt jeg kunne ha skapt alle mulige tonlag. Ikke du, at du er knappt jeg finnes jo alle gavner, men du er at Mozart har tidsi byggvøy her. Ok? Og det er det som vi har den. Han er tidsi byggvøy okkom. Det skal få kraft i høyde andre kommer i vittikon. Og det skal være vittne må inn i han. Han ønsker å komme inn og liv okkara og bruke okkom. Og han styr fram og sier, ok? Han sier ikke bare bojer og sier, ok, altså hvis kanskje, men nei. Han stod fram. Jeg kjente to fekkar av Balabak, som ikke hadde tås av vi kan annan i en 20 år, og papen er nå deir, og tås omgått vi kan annan, og det var klante kom i, og sånne sier, jeg får ikke snakke vi han til han kommer snakke med meg, og papen sier, jeg får ikke snakke vi han for han kommer snakke med meg. Tar boet, det var en 4 hus i middelen, og tar hukte ikke på kan annan. Det var nok så pynlig vi kvart, men vinner Ungdómsstevna, og kanskje papen er her, og så kommer sonen inn, han var kjære papen er der, og papen først spekler ut, et eller annet motsatt.
For kvørgen at høymon vilde stuja framma, men Herren, hva gjør han? Han stujer fram. Og bare som man sier, en skal noe side note her om hva det første trakka til. Det er ikke som så talene gjør, men som jeg hadde begynt å missa det, så ok. Det var en tjun, kom kvar av det, det var giften jeg var. Og de hadde sånne seter fremover, så sofaseter, da. Så jeg hadde sofaseter, 8 seter, ikke 2 seter, men 8 seter, så lengt seter. Og de sitter, han kører her, og hun sitter lengt mot vintanen. Og det kører og snakker slett ikke, og så sier hun ved han to, altså, minnes du hvordan nær vi pleide å sitte? Han sier, jeg er ikke flott med. Nå, men Herren er han som stod framme. Han er han som byrjar. Vi hesne Karløygen. Ikke vidt av elsker han, men at han elsker jo. Han er han som stod fram, og så færre vi her ute steder. Han stod fram, og hva gjør det igjen? Han taler til tørre og sier. Han taler, og han sier så hva det er som tør skulle gjøre. Vi arbeider i Filipsøysen, jeg arbeider igjen i Filipsøysen, men bygger nå i Italien, men fyrir satt fram. Men vi bor i Filipsøysen i 30 år, ok? Og først var det fantastisk stortlet, først var det syndestotlet, først var det slett ikke stortlet, først var det rævlet. Altså, det var alt på nye, ja? Men ta og ta tjekk rævlig etla, hva skal jeg kunne minne meg, ja? Herren sier, færre ut i Atlanheimen, færre og gjør lærersvanner. Og det stod en svarte på kvitt. Det var ikke brøtt. Det er kjenslen ikke mer var ganske brøtt der, ja? Men det som Herren har sagt, det var ikke brøtt. Herren sier for 2000 år siden, færre ut og gjør i ødt folkeslø til lærersvanner munner. Og det er slett ikke brøtt. De bøyene er enn og i det, ja? Færre og gjør lærersvanner. Ok? Og det som vi kviler i er ikke hvordan kjensler jokken er, ikke hvordan klok vi halda vi er, ikke hvordan vel vi halda vi klarer oss, men hva det er som han har sagt vi oss. Han sier færre og gjøre ødfolkaslø til lærersvønner munner. Så færre vi er, og han sier her på en, at mer er givet alt, hva sier han? Mer er givet alt vald i himle og ajørs. Jeg nevnte frutja kveld, jeg halte verst å nevne at minnes til at Jesus var frøst av at han frøst av frøst, som vi leser det i Matteus, er at djevelen fer ved Jesus ned et høgt fjall, og så oppi fjallen så viser han ødt rujtjur hamstens. Han sier, hvis du vil fettla ned for meg, tilbe meg, så skal alt det være tøtt. Jørnåren, hvis du fettler ned for meg, så skal jeg gjøre alt valgt. Jeg sier nei. Ok, sier nei. Til kapitel 4, Matteus. Så kommer vi til enden av Matteus evangeliet. Matteus 8. Nå står Jesus fram, og han sier, hva sier han? Han sier, alt valgt giver mer himmelig gjørs. Altså, han sier, at her som djevelen bjør i meg, jeg finner ikke nekk mer enn det. Jeg finner ikke alt valgt. Djevelen kom fram, han bjør meg alt valgt her jeg gjør, men jeg finner ikke alt valgt i himmelen og jeg gjør. Jeg finner ikke valgt alle steder. Og så blir jeg, hva er det hentet? Du synes jeg har høyt til det, nå finner jeg lykke vel. Så sier han, ikke mitt at det er fjallet her på en, her kapitel 4, og her kapitel 4, fylker som fjallet her på en, så fylker jeg vet du, og så sutter jeg vet at løyen gonger ned av Luttland Hegg, som er Golgata. Altså, jeg gikk Golgata veien. Og jeg tror jeg gikk Golgata veien. Og lutt i herren, tog har jeg nå finnet nekt møys, en høy med nekt at du kan gjøre meg. Nå alt valg giv mer i himmelen jeg gjørs. Og vi kan iføre det lokker. Vi halda vi først at høymeren hever så negv av bjøk. Og vi får missa så negv hvis vi vet missa det, hvis vi ikke tenker av det som høymer bjøk. Nei, det passer ikke. God for alt jeg gjør om negvmøys. Trobeløgjen at vi skiljer ikke det som
heverlige vis. Vi har en 3 år gamla abbadøtter. Hvis jeg gav henne, så valgte jeg skal velge her, her er et visa kors som du bruker sånn som du vil. Ikke ryggen gjør det, men se på spillet der, ja, ok? Her er et visa kors, og du kan bruke det til alt. Her er slikkepinn. Du kan velge, visa kors eller slikkepinn. Hva er det valgt? Slikkepinn, ja. Og tid tror på det, Herren sier, her visa kors. Følg ikke mer. Jamen, jeg skal slikkepinn seg først. Herren ikke sikker noen sånn at han hever langt sikker noen. Herren ikke, han teker noen ting fra oss, men det er bare så han kan døyde oss under i sikning. Simpelt han døyde oss under. Og fyllt jeg vidt hånden, genga vidt hessa golgata løgner som Jesus tjekk. Så da vi kom til en, så sier jeg, wow. Jeg finner ikke neg møyra enn høyre negane vil gi meg. Negane. Hvordan sier det for Andersen, kan du si farvel? Amen, jeg kan si farvel. Tui, jeg feid atter. Jeg feid atter fløyre ferene. Så han sier, at Jesus står fram, og han sier, alt vald givet mer, og i himmelen er alt vald. Ikke bare til at han vald her i Klaksvik, ikke bare Betesda, ikke bare Norrøgen, ikke bare i Farið. Han har valgt alle steder, ja. Det er interessant at Matteus evangeliet begynner vi, jeg vil lese om disse vismenn der som kom. De kom i Estland fra. De lærer kjøver, ja. Og så om Herodes, altså, at det valget som man finner nå, det dekker alt. Det er valg som er høms, ikke bedre høms som fætende. Det dekker alt skapande verset. Det er begge det som er suttja, og det som ikke er suttja, begge det som er nu, det som er, og det som får komme. Det dekker alt. Han sier, jeg vil ikke alt dette valgt. Ok? Jeg vil ikke alt dette valgt. Og tog og ljøsene, hva sier han så? Så sier han, færre kvæt? Tog. Færre tog, og gjør i ødelfalt kan stå og lære seg. Det er grunnen for hvor vi kan færre tog. Han har alt valgt. Han har sagt, at vi får ta som ordet med de andre kveld, at jeg kom vet der. Hudson Taylor, han var trooper i Kina for nekken av sjuene, han sier til han følger Kina, han sier at Gud sagt med at han har sett til Kina, og han spørste meg om kommer vi. Og vi kan fære vi honom som hever alt valgt. Alt valgt, ja. Og tog kunne vi til ønske som er gjørlet, ta i vidt, vi honom som hever alt valgt. Så kan vi løy det, og det som sier at Jesus står fram, og han sier, og vet han løyer ikke, at mer givet alt valgt. Han sier ikke, han sier ikke, jeg har alt valgt. Det passer han hever alt valgt, men det er ikke det man sier. Han sier, mer givet alt valgt. Hva mener vi her på en? Det som han mener vi at jeg får ut av Golgata fyrtekken, jeg løy deian fyrtekken, jeg vann syren fyrtekken, og tog har jeg nu finnet alt valgt. Han får alle handa veien ut av Golgata, fyre okk. Og tog hever han nu finnet alt valgt, og han ville gjøre det her for okk, gosse negg møyra, han som sender Rønbrand, skal ikke nu gjøre okk alt vi Jesus Kristi. Han får dødja, han ikke dødja, jeg finner alt valgt. Vi tar vunnet. Jeg følte vi fra Italien, da jeg køy ble ferdig, det var en stor løte. Altså, jeg vunnet, ja. Han sier, jeg har vunnet. Men det er ikke bare vunnet i 2019. Jeg har vunnet i Evangeliska. Jeg har vunnet alt. Og nå slipper det vi. Ok? Og han sier ikke bare at det slipper vi, men jeg skal gjøre en veldig løn for jeg færre vi. Ok? Og ljøsen av tog, sier han, færre tog, færre og ljøsen av tog, ja. Så sier han, færre, hva skal du gjøre, færre? Han sier, færre og gjøre ødel folkeslå til lærersvannar munner. Altså, til at han sier først vi skulle færre,
vi skulle gjøre noe, vi skulle døypa, vi skulle lære. Han sier at hvis jeg kan være litt sånn nørdaslig, at arbeid vi omsynning arbeid, ja. Da må vel å lese grekst og så noe som Rein sier vi med kvarst blir ordentlig nørdaslig. Han sier, wow, det utrolig interessant. Men hvis det ikke løyver meg å være utrolig interessant en liten løte, ok? Så kan bare lyst til at meg bare, så kan vi ta en liten løte, og tid sitter jeg så rævlig klok ut at jeg heldig at jeg klarer å fylle. Ja? Det som Jesus sier at det er 8 hovedsagner, og 3 hjelpersagner. Det er ikke godt å komme og møte et Leygarkvøld, så du kan lære til, altså, gjør det ikke løyende mening. Fantastisk, altså. Her 3 hjelpersagner og 8 hovedsagner. Hovedsagner, det for gjør i folk at for gjør i lærersvenner. Det som han sier her for gjør det. Så hvis jeg skal være ordentlig nørdeslig omsett her, så sier vi færande ut i Atlantheimen, gjør i folk at slå til lærersvenner, døypande tøyr og lærande tøyr. Ja? Men det hovedstenter som ligger her øren at vi skulle fære ut, og vi skulle gjøre folk til lærersvenner. Minst at Jesus kattleie lærersvennerne, minst han sier vi Peter og vi Andreas og tøyr, han sier, fylg mer og hva, jeg skal gjøre tykkun til menneskefiskemenn. Menneskefiskemenn liker vi lærersvenner, det er det samme. Okay? Han sier, jeg skal gjøre tykkun til noe som det slett ikke er nå, så tid kunne nå fære og gjøre folk til noe som de slett ikke er nå. Okay? Jeg skal sende dere ut, og jeg skal gjøre til menneskefiskemenn, så tid kunne fære og gjøre alt folk skal slå til lærersvenner mine. Og det er mest ikke bare at du først ut her og gata med Ungdómsstevna, eller at du først ut og gjør noen traktat, eller noe sånt. Det er mest nekva tog. Det er mest nekva tog. Jeg minnes deg tog. Da vi flyttet til bygden her på Lapa, Filipsøysen her arbeidet, når man flyttet til en lilla bygd, man røyner lærermalet, og altså det ringt ikke lagt å lære malet og alt det her, men man røyner gjøre det, man kom inn her, at gjøre lærersvenner. At komme inn og avvarske seg folkene og brøyta det. Så man kommer inn og man røyner lærermalet, så ikke nære menn stand her, og at han fyrir nære som lukser en tjattelig og sånt. Der stand her, så fyrir iver her på en, og fralse søvn av fløyre, for det blir lærer. Bøtten kommer grunnet til at jeg forteller så om søvner om at det blir lærer. Regns det blir lærer, jeg er ikke så ofte som deg, så den kan fortelle det. Men det er flott her på en, og vi røyner lærermalet, så mennene stand at han var tjattelen her på en, og så er ferdig at Iver her bare prater vi til en lærer som malen. Jeg får Iver her til å stande her på en, da kan nesten være føringer, altså stande ikke sier 8 år. Stande her, ok, og så. Stein og løt og sier øynene av dem to. Takk brillene av. Takk brillene av. Sier han hinner, du ser ikke mest ut i unge brillene. Tar nykka, ja. Stande her og løt jeg træt. Ikke sier 8 år, hvor brillene er pater, forresten. At her ordentlig kom her, at gjør altså ordentlig impact, ja? Og følelse stømbøtta. Men det krevs, hvis vi skulle gjøre parster av det, og gjøre lærersvenner, ja? Og i akkurat som støv, nå bygger vi Italien, røyne lærer med italiensk, og en dag jeg kan jo så gjøre en grann kone, eldre kone her på en, så du er sindre italiensk, og nå så røyne jeg sier akkurat vi er italiensk, og hun sier, hæ? Og så sier de at, hæ? Så sier de at, og hin konan som venter til hinna konan, så øyla fitt hin konan som han står seg ved, og sier, hva sier han? Og tog hun så fitt, så røyner og forklarer hva de sier, jeg har sagt, og byrjar, og så stekker han og sier, hva skal jeg forstå slett hva han har sagt? Altså, det kostar okkon, ja? Det kostar okkon å komme her til hver vi vet, kom så nær på folk, at vi kunne ha en avvarskan av deg, og løye det til Herren og gjøre det lærersvenner. Det er ikke noe som du kan bære på bom, en sånn tale, en sang og en traktat. Det er mest at du investerer alt livet og i livet til dem. Ser jeg det? Det er en gevaldig måneder av at ha en møte eller også for folk
og at bliva parstra livet torra, så du kan gjøre deg til lærersvøyner. Ja? Og et som jeg har funnet, som jeg har så interessant, det at hvis du skal gjøre folk til lærersvøyner, så godt vi først at de sudger at de ofte gjør noen ordentlige brøller. Vi først som vi åkken, vi halter det at her var vittnesbord, det er nesten som jeg var under vattnet. For under vattnet så renner vi det klart, så puff, som er vekk, så jeg kan ordentlig være kurriere i atter, og så renner under vattnet, olja, kikter atter, så. Det folk må sudge akkurat som det Og sudge, vi bare frelsesenter. Det hva det mest at gjøre lærersvøyner. At løye folk til hersen. At du kan sudge akkurat for hva det Og det er ikke nekva tøy. Og det er nekva som øyre et eikje alle stedene her ved der, ja. Det er øyre eikje noen point her point. Og hvis det er utenlandet, det er ikke nekva som nu får jeg være tro på her. Tøy for noen, det er øyre alle stedene, ja. At her som det her gjerra vid lærersvønner. Vi hovedsak når jeg atter gjerra lærersvønner. Vi færa kvøy, så vi kan gjøre lærersvønner. Vi døypa kvøy, tog vi gjøre det lærersvønner. Vi lærer deg kvøy, tog vi gjøre deg til lærersvønner. Så han sier fære, gjøre, døype, lær. Vi er folk som har en averskan av andre. Og det krever en veldig avvisdom. Vi arbeider i Filippinen, arbeider vi muslimer. Og det er mest at når du øler væren, og det er ofte folk som arbeider i muslimene, at man bøyer en 20 år før man kan vittne for dem. Man bøyer til herren leter ditt nær opp. Og det det teker nekva tøy at gjøre lærersvønner. Så sier han sier at hvem skulle gjøre lærersvønner? Han sier vi skulle gjøre ødel folka slå til lærersvønner. Sjån, det er mestjer at det skulle være, altså ikke okkon, altså, til folk som har hørt atlan høymen, ja. Men det er ødel møvlig slå i klaks, er ikke nek slå klaksingen, er ikke? Nek slå estringen, nek slå at det fitter, ikke så ræv fitter, og så nere bak. Men vi skal ikke mona til, ja. Vi tar at fær og gjerra ødel folka slå til lærer. Ikke bare hvis det her från så øyla fitter, halvtid sånn her, eller sånn her, nei. Han sier færre og gjerre ødel folka slå til lærersvønner. De som nemma noa, de som ikke nemma noa, færre og gjerre ødel folka slå til lærersvønner. Jeg har mistet opp. Nå, her er det, yes. Ok. Og så vi finner at øyne, som jeg nevnte Jan, at vi sikrer Matteus evangeliet. Vi finner at mulig faktisk slå nevnt i Matteus evangeliet. Hvis mennene tar komme lengt her øster fra, tar vekker oss på den. For det gjør alt faktisk slå lærersvønner. Så finner vi til Røddin, han var rævlig menneske. Han var øyne tørre. Så leser vi om Matteus 4, om de som var i landet Myskesens, her på Naftali og alt det. Ferger teidelærersvønner. Leser vi om Romverjaner, ferger tørdelærersvønner. Ferger og gjør ødel folkaslå til lærersvønner. Vi visste at vi arbeider med muslimer. At hos folken nesten omøvelig å nå for Herren. Herren sier, ferger gjør ødel folkaslå til lærersvønner. Vi der bygger nu i Italien, og her med katolikkene her. Altså, han sier, ferdig og gjør hva? Han ferdig gjør ødel folkaslå til lærersvønner. For ødel. Vi slipper nærmere om. Bare, som jeg rett og slett en side note her. Jeg minns annet for Heidi Rein var vidt i Filippinen, så tog seg ut om at her vi Filippinen har så rævlig nekvar. Hva kallar kadrakker? Kadrakker, eller? Det øyre de med Filippinen. Altså, det er for alle stedene. Det er bare slipper. Så sier vi at hvis man skal ha tamarhalt av det, så må man være, altså, du må legge gift ut alle stedene, og du må heve seg fettene til å heve for der, og du må starte å trakke av der, skåle der nye, altså du må ikke bare det,
Og Noah var løy til ta, og han lustar skjøttene, sier han pappa sin. Pappa, det er rævlig oppbyr øvrande katolikker. Det er ikke katolikker da, som det katolikker, ja. Men alltså man arbetar med katolikken, ja, och det är kyrkor alla ställen och kyrkoklockor och allt. Man så kanske alla vojever kan man göra så fullständigt lärsvana. Hur ska man avskriva? Han säger allt valde giv mer himliga gör färg och Jerry öll folkaslö till lärsvana. Färg och Jerry öll folkaslö till lärsvana. Och han kvui kunde göra det. Hur ska vi kunna klara? Klara det tog att allt vald givet mer i himle og av gjørs. Tui ber ta til at gjøre det. Og så som vi så gjør det ofte, så han ber kjørlig tid, han kan si det ber til. Jeg sier det, det er på det nekk og arve muslimerne. Han første troboeren som vi vet om, for han med troboeren med muslimer, men så vet om, det var med oss med Raymond Law. Han kommer ur Italien, han fører sur til Algeria, arbeider med muslimer her på en. Det er lengt, det er fløyre, altså at det er 1300-tallet langt inn der, eller 1200-tallet langt der, lengt siden. Han fører arbeider med muslimer her, og en dag han tok der støyne og drop. End of story, ok? Som sier, ok, alt var aldri mer himmelig å gjøre, det hadde vært ordentlig fiasko, så færre Arne, 1300-tallet før, 1400-tallet før, 1500, 1600, 1600, 1800, 1900. Men enda av 1900 då. Nu en veldig vedkjeng. Point ut i områden her Raymond Lowell var stående over days. Og så, hva hendte her? Og en super her, point. Det er bare en vedkjeng. Og vi vil skilje det ikke hva hendte her, point. Men vi vet at det var point her, point som Raymond Lowell for 600 år siden. Forstående over days. Kvui? Tui ta ui fær og kraft hansara som hever alt vald i himmelige gjør, så ber det til. Sjalt om vi føler noen som altså, bortislærer, altså utlendingar som stander her, til de ber tekka brillene av, og så stender her på en og så. Det er ok. Sjalt om det ikke skiljer et år, at du som røyner å si, og det røyner å fitte med å si, jeg skiljer det bare slett i røver ikke. Vi kan fære lykkevel, tog allt valde giv mer i himlen gjør til samal tog inte kan vara du går skola sammen folk til arbeid sammen folk så for aldri uveren jeg kunne nås folk for herren you to can't know at they tog han som sagt vet det ferdigert han sier allt vald giv mer i himlen og gjørs og så en øyla jeg hadde en helt fantastisk våg mynd og i skriften i her har vi nærmere som øyder kaistisk minst og rabbiner brukte olja nek og finne at alle mulige stedene skriftene hver i skriften sammensett på en sånn måte at vi finner sagt vi sikkert ikke hvordan for inn etter hand av en og så ut etter det som det gjør det var at tør som det lødde nekvann denta og så brukte det kaistiske minstri ja. Vi sikkert her på en han sier det første og det sørste han sier mer ikke alt valg i himmelige gjør og jeg vittig alle det lykkelig enda til å gjøre det om herren sjølvan han har allt vald och han vill vi också. Så en kvile tog väldigt. Så säger han, okej, ljusna tog, så skulle det färra och göra ett falkast lära så där och lära till att hålla allt. Okej, så hade det som då är ger. Okej? Så jag finns allt vald, jag ska veta kon för tog nu och ger ett falkast lära så där mina lära till att hålla allt det. Hur gör det där? Så titta kunde kvärt. Döpa tor till namn färsens sonarens og høyla i andes. Vi gjør noe det som man sier at så tid kunne løye deg i et forhold til Herren. Så tid kunne lære deg å være knytt et Herren. Ser du måten, ser det? Altså, det som vi får ut og gjøre at vi får lære folk om at du kan liv og et liv i samfunnet vi Herren. Ok? Vi får ikke ut og bare si at ok, det her du må gjøre, så du ikke først helvete. Nei, det er slett det som vi lærer. Det som vi lærer at du kan komme i samfunnet vi Herren. Herren skapte det for seg. Han ønsker å njøte samfunnet, vet du.
Og det at ligger i dåpen, og vi er forskjellige frelser ikke i dåpen og alt det, og vi er hvordan man skal døpte og alt det. Men det som jeg husker om særlig her på er grunnen for hvor vi døper folk, så at de kunne lære og gjøre til at de hører herren til. De er døpt til navnfærsens, sånnerens høyde andas. De har lært og gjøre disse gjerne at de er knytt til herren. At de hører honom til og kunne nu njóta samfunnet vi har. Ser det munnen? At det er ikke bare til at vi får inn og så dundrer vi lærer og vi krøver. Nei, det viser dem nå. Han som nu er kommet er vinner deg. Og viser dem av folk som viser dem av han som ting hører til. Døype deg til navnfæresens, sånarens og høylegjantans. Vi fer ut og vi er så opptidgen vi at vi avspekler han. Jeg vil avspekle han. Og tog tås av vi trutja kvalitet om at færre nere fjall. Færre her han er sett egen stevne, så det kan høyre. Tog tås av den gjørs kvalitet om færre nere knøyene, så det kan tilbe han. Så tar vi færre ut, tar vi bådskaper okkara, at vi har møtt honom som er alt valgt. Vi høyre honom til, og vi ønsker at du skal komme og kjenne det veldig frelse. At de skulle kunne elske deg og i honom som elsker dere. Det er bådskaper okkara. Så han sier, færre tog ut, han merger alt valgt i himmelen og gjør, færre tog og gjør alt folkeslø til lærersvenner, døypetår til navn færsen, sånnerens høylige andans, og læretår at halte alt du har bøy til kom. Og vitt til kom, alle det er, lykke til enda, tog er henne. Lykke til enda, tog er færre ut. Nevnte jo det, for det om, hvordan jeg kan tenke å se Lord of the Rings? Yes, veldig. Det er ikke det han også regne telefoner, og han er Lord of the Rings, det var ringt et eller annet, men minnes til, altså ta og tørrfrått og alt tørrfrest det, ja? Dette var ikke bare et vikeskift. Dette er ikke bare en vikeångststand, eller 2 viker ångststand, eller sommerångststand, eller et årångststand. Tørrfrått er en lenge fers. Og ferien var ikke lio, til søvann var lio. Ser jeg dit? Og ta ut tørrfrått i heimene fra. Ta ikke anelse iver hvordan ringt det fra versen. Ta ikke anelse iver at dette for å være negverjent av negativt skilt. Det er slett skilt for meg, men tar førs, ok? Og det er bær til. Det er bær til. Det er som Herren mener at han sier færs. Han sier ikke færre nå og gjør også nægget 2 viker, 3 viker eller også. Nei, det er en luftstøyler som han så ser om. Færre, og uansett hva arbeidsgjøring er, uansett hva det gjør lærersvenner. Færre og gjør lærersvenner. Det er bær til. Du mer er givet alt valgt i himmelen og gjør, vi pryser der for det. Vi pryser der for at det er givet alt valgt. Og tog er det vi vet at det blir til her. Tog er det. Tog det er ikke okker egne styrk. Det er to som gjørs det. Pryser der for her at det er til navn færsen sånn og høylig antans at det er arbeid for det. Og det er de løye folk her. Det er ikke bare at halda noen regler, ikke bare at gjøre det til moralsk folk, men at det er folk som kommer høre her til og kunne elske til og ære til og bare simpelthen godt av seg roi over å tutt folk her. Det er pryser for det fyrt. Pryser for alt som er kommet her i kvalt herre og be forsikning til en ivet her herre og be til om at du hjelp på tøymen herre, jeg skiljer herre, tuttningen av å være lærersvøyner som takker til og i fotlen olvara og liva og ljøsne og til verst herre. Be av dem i Jesu navn. Amen. Tusen takk for jeg og just. Vi får synge en sang sammen. En Jasper kommer på enda. Det er Guds kærlighet og et under.
så så kommer Jasper att ända. Ja, så jag tackar kvällt. Gå god. Tack för att jag kunde ha en löt här som saunas folk ur ödlan land någon till tvina dörr till tvina ärre. Gå god. Tack för allt som får fram över på sankor, vitsbord, tala. Be för att jag ska tala till allt det som är inne i bönt. Att antetun ska rörs vid hjärtat hemman. Och jag ber för att de omkringar som inte känner det eller kommer ivand inne i bönt. Att jag ska få en nutja kraft för det här. Om omkringar som inte känner det så blir jag om att det inte får utifrån utan att hitta en stöve är tur Harry tar livet att det är det viktigaste. Och be för att inte för offrelse utifrån. Amen. Ja, så nu det stekker, og jeg kan minne til at bønner og samtalerommet til oppe, og endelig bruker ta måløkene, og vi her. Og så er minne av basen her ute, at vi ikke tar. Og så er det nok praktisk til at ta i kaffe ved at ikke ha vinnerlig ikke ha kaffe og annet enn vi i selen. Så ja. Og i pausen så var det en filmervuster oppi her. Juvel 2 tar her og en base her ute, og så kommer filmer med vuster her fra Grøy for å ta arbeid. Yes, og vi blir etter halvken 11. Så er det ikke omkring for maten.